Velkommen til podcasten til Kristent Ressurssenter med Truls og Tone Lise. I dag skal vi ha med et tungt tema som handler om skilsmisse. Og da er det fint at vi har deg med på laget, Tone Lise, til å guide oss gjennom denne samtalen. Du har hatt 20 års erfaring med samlivskurs og parsamtaler, og har et ekteskap på 30 år bak deg. Så hvordan skal vi ta fatt på dette, Tone Lise? Skilsmisse. Ja, vi kjenner jo på det at det er vanskelig, for alle kjenner vi noen som er skilt, eller noen som står i samlivets utfordringer. Så jeg merker det berører meg veldig når vi skal snakke om det. Fordi at det er ikke noe sånn lettvint og kort vei til å få det bra igjen. Nei, og vi er vel enige om at de fleste som går inn i et ekteskap og gifter seg, har jo ikke en plan om å skille seg. Heldigvis. Så det er jo noe som oppstår underveis, kan det se ut som. Og vi har deler opp denne episoden i to deler. Den første delen, den handler om mulige konsekvenser av skilsmisse, som vi tenker kan være nødvendig å vite om for begge parter som har det. Fordi at vi tror at kanskje er det en mulighet at det er enklere å ta jobben med ekteskapet enn å ta mulige konsekvenser av å gjennomgå en skilsmisse. Det er noe som vi tenker. Og så andre delen skal handle om forebygging, rett og slett. Så da kjører vi på, for vi har bare 10 minutter på oss. Og da tenkte jeg, fysisk, altså det står at vi har letet litt på nettet, Tone Lise, for å finne ut, og det står om fysisk helse, at 20% får flere kroniske lidelser som hjertesykdommer, kreft, og 23% får dårligere mobilitet. Er det Jeg synes det hørtes merkelig ut å begynne med, men når vi snakker litt om det, så er det jo sånn at er det noe som kan gi depresjon, så er det jo å bli ensom og plutselig stå alene etter å ha vært gift, og da blir man kanskje sittende der da, hvor man blir deprimert, og da blir det vanskelig å ha mobilitet. Ja, det er vel det vi har også klart å fått bekreftet da, det vi har lest opp, at det henger sammen med altså, passivitet da, på grunn av depresjon, som da viser seg i den fysiske helsa, men det neste da, er da den psykiske helsa det går utover, og der har vi funnet ut at menn tar samlivsbrudd statistisk sett tyngre enn kvinner, da en av tre skilte menn har psykiske problemer 2 år etter samlivsbruddet. Og det andre som er ille da, er at det er 4 ganger så vanlig med selvmord blant skilte menn som blant menn i ekteskap. Ja. Men kvinnene har det visst verre i ekteskapet når de ikke har det bra. Ja. Det også viser seg det psykiske, at kvinnen da lider før skilsmissen psykisk i større grad. Så det er jo lidelse på begge sider. Nettopp. Ja. Og så er det jo det neste som handler om for barna i et ekteskap over skilsmisse, så er det kjent statistisk og vitenskapelig at skilsmissebarn, de kommer dårligere ut av det på en mengde statistikker. Og det også er jo, ser man, det betyr da at vi ser at skilsmissebarn også blir på en måte en slags, du viderefører en arv i større grad, det er større sjanse for det, fordi at er du skilsmissebarn, så er det statistisk sett i Vesten dobbelt så stor sjanse at ditt ekteskap havarerer også. Og hvis begge parter kommer fra et skilsmissehjem, så er det visst 75%. Ja. Det er ganske høyt. Ja, altså det er nesten 3 ganger så høy altså sjanse som om man ikke har skilte foreldre. Da. Så, og det er klart at over tid så blir jo dette her ganske store tall og høy prosentandel i samfunnet. Det som skjer, det blir en slags kjedereaksjon. For vi har også funnet ut en ting til om sosial smitte. Ja, det er litt interessant, fordi at der leser vi at har man venner som har skilt seg,
så har man 75% risiko innen de fire neste årene for å skille seg selv. Og det handler litt om det at vi snakker med venninner, og vi deler om liksom, våre liv, og så begynner de som kanskje venner da, og strever, tenker at ja, kanskje det løsning for meg også. Det har jeg opplevd veldig ofte, at man begynner å liksom, se på sitt eget ekteskap og tenker, ja, dette er nok, dette høres bra ut. Ja, en vei ut. Hun virker så glad for det at hun fikk en vei ut, liksom. Ja. Ikke sant. Og da, hvis vi da ser det perspektivet, så trekker vi linja til 1972, da det ble tillatt med loven å ha sex utenfor ekteskapet, så er skilsmisseandelen i samfunnet i Norge økt med 400%. 400%? Ja, siden 1972. Og da når vi vet at skilsmisse da har mulige negative konsekvenser, mulighet, høyere mulighet for at det går i arv, fordi barna blir påvirket av det også, så ser vi at den skilsmissegraden øker da. Og vi har jo sagt i tidligere episoder at det er symptomer i samfunnet vårt, for vi har aldri hatt så mye psykisk sykdom heller, og det er på tide at vi snakker om en løsning eller en forebygging. Enig. Fordi at, som vi sa, ingen som gifter seg har en plan om å skille seg, og da er det hva er veien ut? Fordi at definisjonen på skilsmisse ifølge Store norske leksikon er at skilsmisse er oppløsning av ekteskapet mens partene lever. Fordi vi har jo gitt et løfte om at vi skal være livet ut, men skilsmissen den da stopper ekteskapet før døden. Ja. Ja. Og der, når vi snakker om forebygging, så er det du, vil jeg ta opp den episoden som vi hadde om å forberede seg til ekteskapet, der sa du at du tenker at man bør forberede seg allerede som 11-12-åring for et ekteskap. Ja, det sier jeg nettopp fordi at vi er jo skapt til å være sosiale vesener, vi er skapt til å lære oss relasjoner, og hvor er det vi lærer å behandle andre på en god måte? Jeg tenker at fra 12-årsalder så er du så bevisst på at jeg vil være en god person. Jeg vil være en god venn, jeg vil være en som er god å leve med. Så man må allerede begynne der på å jobbe med seg selv. Lære seg prinsippene, liksom, hva det handler om å være en god venn. Og jeg påstår at relasjonskompetanse er lagt alt for liten vekt på i skolen og i studieforløpet. Ja. Det jeg opplever hos studenter, det er at de etterspør hvordan kan jeg lære å få forholdet mitt til å vare? Ja. Hvor skal jeg lære det? Mm-hmm. Og forbildene våre har kanskje ikke fått det til. Nei. Og kan du si noe der? Vi er jo en kristen organisasjon og har jo fokus på fordelene med å, hva skal jeg si, et kristent syn på seksualitet og ekteskap. Hva tenker du at du kan si der da med det? Hva står det i oppskriften? Hvordan få et forhold til å vare? Gud har jo designet oss for den ene, en mann og en kvinne. Så jeg tror det første er at når vi tror vi skal utøve seksualitet med hvor mange vi vil og hvor ofte vi vil, så skader vi ofte denne evnen til å være trofast i et ekteskap. Så jeg tror at denne normoppløsningen er noe av problemet. At vi forstår ikke at vi har, på en måte, vi er designet for et helt annet liv. Da. Ja. Og det trenger vi hjelp til. For det, hvis vi ser at alle gjør som de føler for, så forstår vi ikke liksom, at vi kan ta grep og lære oss selvkontroll, blant annet. Og når jeg forteller at det er mulig å vente med sex til ekteskapet, så synes jo folk er virkelig gammeldags. Ja, ja, for det også tok du opp i den episoden som handlet om å forberede seg til ekteskapet, om hvorfor. Så fordelene med å vente, og det er også statistisk sett, er det mange fordeler med å vente til ekteskapet, fordi har du fem eller flere seksualpartnere før du gifter deg, så går du ned fra 80% opplever 80% lykke, til bare 20% opplever lykkelig ekteskap. Så har du hatt mange sexpartnere, så øker statistisk sjansene for at du skal bli lykkelig i ekteskapet ditt. Som kvinne. Og derfor er det, når vi snakker om skilsmisse, så er vel fokuset vårt er med forebygging. Og da handler det om i størst grad om det man kan gjøre for å forberede seg til ekteskapet, som vi har snakket om tidligere.
Du sier at studenter spør hvordan får jeg et forhold til å være? Du sier at løsningen den står i Bibelen om hva vi er til for, at man må gå tilbake til grunnvollen vår for å finne svar og veiledning. Det handler om den kristne livsstilen, den handler mer om den andre enn meg selv, for at den egoistiske kjærligheten dreper jo kjærlighet. Så når vi lærer oss å leve ut fra kristne verdier, så blir plutselig ikke jeg så mye viktigere enn deg. Ikke sant? Vi har fokus på den andre, og det er hemmeligheten, for kjærligheten er sånn at den ønsker å gi, men lysten er sånn at vi ønsker å ha. Kjærligheten er sånn for at man har lysten til å gi, og lysten, hva du sa? Lysten er egoistisk, den vil ha. Ja. Den vil at jeg skal bli betjent, men kjærligheten ønsker å betjene den andre. Nettopp, ja. Mm. Og da, men da man står i et ekteskap, så handler det om den jobben. Vi sa litt tidligere, så sa at vi tror at det kan være kanskje kan være en enklere mulighet å ta den tøffe jobben med ekteskapet, enn de mulige konsekvensene av en skilsmisse. Så hvilken jobb tenker du i ekteskapet? Man må fokusere på eller stå overfor. Kjærligheten er jo et arbeid, så hvis begge parter forstår det, at jeg kan bare forandre meg, og du kan bare forandre deg, så er mye gjort. For det vi gjør som ektefeller er ofte at vi ønsker å forandre den andre. Mange forteller jo det at de går inn i et ekteskap og tenker at ja, jeg skal nok få bearbeidet den, liksom. Jeg skal få mer lik meg, eller sånn. Og det, da har man på en måte allerede bommet på målet. Fordi at jeg kan bare jobbe med mine verdier og hvordan jeg behandler andre. For jeg pleier å si det at hvordan du får andre til å føle deg, sier veldig mye om deg. Og der ble vi avbrutt, men vi ble nesten ferdig. Så for å runde av denne episoden om skilsmisse, som er delt i to, den ene delen handler om at å gjennomføre en skilsmisse, det har potensialet for veldig alvorlige konsekvenser for deg og for partneren din og for barna dine. Og så skal man ikke være sammen, hva skal jeg si, på feil grunnlag, men man kan heller ikke skilles på feil grunnlag. Det må også sies. Så derfor har vi en oppfordring, og det er at det kan være en løsning og enklere løsning å jobbe med ekteskapet enn å ta konsekvensen av en skilsmisse. Og når det kommer til forebygging, som vi snakket om, så handler det om hva man legger inn før man gifter seg, før man finner den rette, i at man selv må jobbe for å bli den rette. Som Tone Lise sa, så er det kjærlighet. Det handler om hva du vil og kan gjøre for den andre, sine følelser. Og Tone Lise har vel også sagt tidligere at Gud hater skilsmisse, men for det om, så elsker han de skilte menneskene. Takk for at du fulgte med oss. Ses igjen.